bussen. Ja, men det julebord. Ah, fy. Velkommen til bords. Jeg tror det er bare en av munnen og en kolla. Det er så... God kjeft, altså. Må sette dere ned. Jeg tror det er bare en av kjeftene. Jeg tror ikke bare lukter på en. Fy. Jeg synes det går Ja, men jeg tror ikke du var det. Altså, hvis... Er det en fin måte å få Nei, fjerne... nå skjønner jeg det. Jeg tror ikke det. Å få fjerne det jævla det IS på det her. Det er jo bare... Å teppebombe Syria med det her jævla... Jeg tror ikke på noen innretning jeg har funnet ut av. Det er noe kjefting på. Jeg har aldri gitt med å si noe lakisk i livet mitt. Det er jo sport. Lakisk av baby. Det er jo folk biler seg selv, det altså. Skal vi ikke spise snart? Ikke faen, jeg sendte det i kjøpt. Gutter, pluss gjennom nesen alle sammen. Kom an. Verre? Hva er det går på helvete? Smak mot for en denne gangen. Den der åpnen der, vi kan sikkert kjøpe en ny. Da kan du fortsette. Du Harald, du er ikke skuldredd. Du har fått mye verre ting. Ta på deg hansker for hjelp når du begynner. Jeg skal ta hjelp. Men ingen pluss det om nesa her, sier jeg. Alle flytter på kjeften. Jenter, da er det noe galt med luftsansen dine gutt, altså. Veldig. Se på skinnet til ham. Du skal aldri med til jeg skal på deg. Ta en hansker på seg. Du har ikke åpnet det en gang, faen, enda. Ja. Hver og tid, det er Tjernobyl. Jeg tror sånn å bo på Kursk. Jeg tror jeg må kjøpe noe. Ja. Hvis du bruker den der... Skulle du ikke hørt det? Ikke Harald lyst til at all sprut er på egen risiko. Ja. Det er litt av bussen igjen i Bare dag. ikke spruter i brusa. Å, fy søren. Fy faen. Synes ikke den smaker lukt der, eller? Nei, det er det faen ikke. Men har ikke åpnet den ordentlig ennå. Jo. Da var det første prisen. Det var første stund når du åpner, så kommer den der klokk... Ja. Men gå ut nå, så kom tilbake her. Så skal jeg spørre deg. Ja. Jeg er jo ikke så glad. Hva står du da, så er det vekk? Sånn. Ja, det er jo hele bilen i hvert fall. Jeg trodde det bare skulle være sånn Så er det fisker, vel? Ja, det var jo mer enn forventet. Ja, Ja, ja. Allan er førstemann til å spille. Vent litt. Ja, så jeg trodde det skulle være mer sånne biter. Jeg tror det var fileter. Så du liker jo... Her er jo flaggskipet. Gå til bords. Det er så mange sett, skal jeg vurdere det samme.
Vi skal jo ligge. Og lite potatis. Det så jo riktig så delikat Ja, det er fint julebord, Gunnar. Ja, det Nå begynner det å gå seg til her. Julebord 2015. Kjetil, kom igjen. Spis nå. Jeg skal få med meg dette nydelige øyeblikket av Gunnar. Harald, kanskje du skulle prøve å vaske hendene? Han har prøvd det så Det har jeg gjort. Nøye. De rakfisk, de demper lukta. Ja. Nei, ikke sånn. Jo. Ikke sånn. Kom igjen. Nei, det går ikke. Jo. Nei. Det går ikke. Kom, du har bøtte på siden der. Nei, det er ikke sånn. Ah! Nei, det Det er en norsk forsøk på å spise surstrømming. Bare ta litt. Trenger ikke ta hele. Bare full fart inn og så tygg. Kan vi ikke gjøre det sammen? Kom rundt til henne. Oh my god, hvorfor gjør vi det? Nei. Nei, fy faen. Det er så jævlig. Ikke lukk på det. Øy, se på den han har på. Du, det her er håndterbart. Jeg ser røven. Når du står på toppen av partiene, sant? Skal du hoppe eller skal du ikke hoppe? Hvis det går sånn så kikker og så du må gjøre sånn. Da har jeg gått med. Ja, men når alle han klarer det. Ja, de har jo det faen meg, men der står det bitt gutter nå. Vi gjør et siste forsøk. Ja, han ringte det. Ja. Er det som har med? Men Gunnar må hive på masse som de gjør. Skal du ha her, Gunnar, ferdig renska? Det var mye, mye bedre. Det er jo ikke rart han ikke klarer det. Han har jo skinn og hale. Det er som en måke på. Hei. Han har 1 millimeter is, så er det så galt. Smakte bedre enn det lukta. Ikke muligheter. Hvis du først får det igjen, når du klarer ikke å få det inn. Nei, det. Skal du smake? Hele. Ikke lukt, bare spis. Han liker det, har det verste. Skal du ha mer? Han vil få litt fargen i ansiktet. Har det vært i sola her, ja? Skal du ha tre?